Jeg vil nå ta dere gjennom hvordan vi kan lage digitale fortellinger med utgangspunkt i stilbilder, og ja, rett og slett se litt på fortellerteknikk og ulike teknikker som dere kan bruke. Jeg vil begynne med å si litt gjennom hva en fortelling er for noe, gå gjennom et eksempel som kanskje kan gi dere en viss retning, og så skal jeg etter det kort si litt om teknikker for skjermopptak og hvordan jeg kan gjøre det, og bare peke på noen muligheter for å redigere video, selv om dere nok ikke skal redigere det videoen. Jeg vil anbefale at dere bare gjør et kort skjermopptak, gitt at det her skal være korte og konsise videoer med deres egen stemme. Jeg skal gå gjennom de her elementene av en digital fortelling litt mer i detalj. Men vi ser på en måte her at det er en bevegelse ovenfra og ned, fra en hensikt, altså noe vi vil fortelle, som vi gir en form for dramaturgi, der vi bruker enkle virkemidler, bilder og lyd, gjennom et personlig perspektiv på en sak, for da også formidle noe med vår egen stemme, og kanskje også komme gjennom med et touch av en følelse. Jeg skal ikke spille av den videoen her, men dere kan se den i presentasjonen og legge den ut. Den ligger også ute i fagstoffet. Godt eksempel, synes jeg, på hvordan man bruker ulike virkemidler, starter ganske distansert og objektivt og går inn i det personlige, og med utgangspunkt i ett enkelt bilde evner å fortelle en ganske kompleks historie om et sted og ens egen ungdom. Ok, så vi begynner med å tenke gjennom, og det her er nesten det viktigste dere gjør. Altså, hva er hensikten? Hva er det dere vil fortelle? Hva det handler om, det som dere ønsker å si? Og den på en måte historien som utformer seg, eller som det ser for deg, da, den kan inneholde veldig mange typer elementer. Så det å fortelle en fortelling, det handler om å ta ut det som er essensen i det historieuniverset. Med i denne byen, på jakt etter et sted å bo, det tar opp alle mulige ting fra ens personlige liv som kan inngå i historien, men som ikke passer i den spesifikke fortellingen som dere skal lage. Fortellingen er konkret, den har et perspektiv, og den gjør et utvalg, tar et lite utsnitt av historien. Så det her med dramaturgi, mange vil sikkert kjenne igjen denne kurven fra hvordan en i og for seg en roman, men helt typisk da, en klassisk Hollywood-film vil være bygd opp med et anslag, en presentasjon av en konflikt av hovedpersoner, en utdyping og en konfliktopptrapping opp mot et form for vendepunkt for historien, fortellingen skyter ny fart. Opptrapping opp mot et klimaks hvor man finner en løsning, og deretter en ganske rask i Hollywood-filmens dramaturgi, nesten alltid en happy end. Det her kan være en 90 minutter lang film, men det kan også være en 3 minutter lang film. Det kan ha samme type struktur, men selvfølgelig med vesentlig kortere innslag av de ulike fasene. Tradisjonelt sett så har digitale fortellinger vært basert på stillbilder, så vi står trygt og godt i en tradisjon helt siden slutten av 60-tallet og utover 70-tallet. Denne måten å presentere og bruke bilder på har blitt veldig mye enklere, fordi vi kan bruke PowerPoint eller Google Slides eller Keynote eller det presentasjonsprogrammet dere har, som også gir dere noen virkemidler som dere kan bruke litt forsiktig, altså sånn overganger mellom bilder, muligheten til å legge inn tekst, ting som kan, hvis det brukes fornuftig, tilføre noe visuelt og berike fortellinger,
Men som jeg skal være litt forsiktig med, for blir det for mye effekter, så vil det stille seg i veien for selve fortellingen og det budskapet som det skal fram med. Viktig poeng her nederst, at når dere bruker bilder, ta gjerne mange bilder fra samme sted, samme situasjon, ulike vinkler på, så det kan veksle mellom bilder ganske fort mens dere snakker, og det vil berike det visuelle uttrykket. Ja, og skal vi ta flere bilder? Selvfølgelig ikke ta massevis av bilder fra samme ståsted med samme utsnitt. Varier. Sørg for at dere fra et gitt sted har et skikkelig totalbilde, hvor dere ser omtrent alt dere klarer å få med. Gå så nærmere og ta ulike bilder, kanskje fra litt forskjellige vinkler og ståsteder. Prøv å stå høyt, prøv å sette dere lavt. Se hva det gjør med bildet. Og kanskje i noen situasjoner så beveger dere nært, og kanskje til og med ultranært, inn på et skilt, inn på en liten detalj, inn på en fin stein som lå på grusgangen opp til et hus. Ja, hva vet jeg. Men det kan være elementer som på en måte fanger blikket og fanger interessen, og som da blir en del av fortellingen. Vi skal egentlig bare bruke vår egen stemme på lydsida, og der er det supervesentlig at dere tør å stole på egen stemme. Det her er litt, og det kan jeg si av erfaring, jeg har brukt årevis på å vende meg til alle mine egne talefeil, og bare tenke at ja, ok, sånn er det, ferdig med det. Det jeg tror sterkt på er at selv om man snakker litt uperfekt, snakker litt i hit og dit, det er ikke en strømlinje profesjonell produksjon, men det gir en form for autentisitet og en troverdighet. Dette er noe jeg har laget, det er ikke noe en annen profesjonell videomaker har satt sammen og mekket til. Det er et ganske autentisk uttrykk. Og så når du skal lage en fortelling, så tenker jeg det er viktig å tenke på det at det skal ikke gå inn i den her private sfæren og begynne å få... Man kunne ha fortalt en fortelling utifra et veldig personlig problem, eller egentlig som da blir så personlig at det går over i det private. Men det her skillet mellom det private og det personlige, det er jo noe av det samme som man kan tenke seg... man gjør i sosiale medier, ikke sant? At man ser noen ganger at folk plumper inn i det private, et sted hvor bare din familie og dine venner egentlig skal være. Og der skal vi ikke være, tenker jeg, i en digital fortelling. Men vi skal tørre å være personlige, ha en egen mening, stå for noen synspunkter, men ikke trekke opp... ting som angår det helt private. Ja, skal ikke si så mye om det her, men som generelt så kan eventyrene være veldig gode forbilder, fordi at de er så superkonkrete i sin måte å bygge opp en fortelling på. Det her kan dere nesten bare pause og lese, fordi at det er ganske selvforklarende, og dere vil kjenne det igjen i eventyr som dere er kjent med. En form for dramaturgi som ikke helt, eller den kan gå sammen med Hollywood-dramaturgien, men det her er nesten en sånn oppskrift, ikke sant? Det skal være to personer som står mot hverandre, og det skal aldri være mer enn to personer i en scene. Et problem skal gjenta seg tre ganger før du finner en løsning, altså en oppskrift, rett og slett. Og så kan man se for seg at dere må jo forenkle det her, for det skal være en veldig kort sak dere lager, ikke sant, noen få minutter. Og det her kan jo være noen litt sånn tankeknagger for å tenke hvordan dere løser det her. Og ikke sant, filmen leder frem til en eller annen form for løsning, men med løsning så mener vi ikke et sånt helt konkret problem, men det er på en måte fortellinger som finner sin løsning.
Jeg fikk, jeg oppnådde det jeg ønska, eller det skjedde noe annet, en form for avslutning, ikke sant, som gjør det her filmen til et lite hele da. Og så kan vi tenke de ulike modeller rundt det her, men at man også gjennom filmen tenker at man på en måte kan prøve å bygge opp til et sånt lite klimaks. Det klimakset trenger ikke å være mye, noe stor greie. Det kan være at man går inn porten til en hage og får en opplevelse, men ikke sant, på et klimaks så er det på en måte noe man har bygd opp til, som skjer, og så flater på en måte fortellingen ut. Ja, det her er også ting som går an å lese på, som... Da tror jeg faktisk jeg klarte å gjenta det fra eventyret, så det, men her fikk vi noen andre illustrasjoner. Eksempler som jeg vil ta oss og kikke på, altså ting som det går an å gjøre. Ikke sant? Man må ut og ta egne bilder, man kan finne historiske bilder, man kan bruke kart, man kan i for seg bruke Google Street View. Du presenterer på en måte deg selv gjennom din egen stemme. Du trenger ikke å presentere deg selv med navn, men du presenterer på en måte hva er det jeg som forteller i denne fortellingen har fore, hva er mitt prosjekt, hva er det som skal skje, for å på en måte ta tilskueren med inn i det som skal skje. Og så kunne man tenke seg, begynne med et oversiktsbilde av et område i Bergen. I det området så ligger det en gate, den gata beveger meg inn i. I enden av den gata så finner jeg det som kanskje blir det i denne fortellingen lurer på. Ja, det her huset, i denne sånn nyklassisistiske stilen, ikke sant, og som... Og så begynner jeg å tenke på, ser de her doble trappene foran huset, så begynner jeg å tenke på romersk villa, og Medici-familien, og det europeiske bankvesenet, begynner også å se masse ting. Og så tenker jeg, ja, kanskje min fortelling kan handle, eller i hvert fall ha et sånt underliggende tema, om bankvesenets og pengenes betydning for at jeg skal ha et sted å bo i verden. Det er et svært spørsmål som jeg ikke skal prøve å besvare, men som kan ligge litt under. Fordi at jeg synes det er veldig mye interessant med hvordan bankvesenet oppstår, og sånn som blir min inngang på min lille edge til å si noe om det her konkrete området i Bergen. Nymark, rett bortenfor høyskolen på Kronstad, bygde dette bybrannen i 1916, altså bygget utover på 1920-tallet av arkitekt Leif Glung. Særdeles dyktig mann. Og så bare for å, det er ikke gitt at dere skal gjøre det her, men for å finne ut litt om et hus, så kan jeg gå inn på kartverket, finne ut hvem som er eide, jeg kan søke i digitalarkivet, finne gamle bilder fra strøket, jeg kan gå til Bergen byleksikon, finne informasjon igjen der, finne om Idrettsveien, ikke sant, som ligger da på Nymark-området. Jeg finner faktisk også fra i Bergen byarkiv en fortelling om det her selvbyggersystemet og det prosjektet som Grung og kommunen satt i gang på Nymark, som er kjempespennende. Finn gamle Grung sine tegninger, ikke sant? Hvordan, og den her liksom klassiske planen, ikke sant? Og hvordan det her romerske referansene blir litt relevante. Og som dere ser, jeg kan finne massevis av ulike bilder som er knyttet til det her strøket. Selvfølgelig går jeg også dit selv og tar dagens bilder. Og så setter jeg alt det her sammen, og kanskje mange titals bilder som jeg snakker med ganske raskt gjennom. Et bilde trenger ikke å stå veldig lenge på skjermen. Og så bruker jeg et skjermopptak, sånn som jeg gjør når jeg spiller inn den videoen dere ser på nå. Og da er det litt ulike programvarer vi kan bruke.
Noen ganger så bruker jeg den her som heter Screencastify. Den ganske ålreit og fungerer lett i nettleseren deres på tvers av plattformer. Det samme gjør, som jeg også relativt begeistret over, Screencast-O-Matic. Fungerer veldig bra. Det kan hende at i gratisversjonen at det får med en liten sånn Screencast-O-Matic-logo, men det er ikke noe stress. Det bryr vi oss ikke noe om. Og det er en liten treat om for de som har laget programvaren vi bruker, så synlig gir vi de litt cred for at vi har brukt en gratis tjeneste. For de av dere som har Mac, og det jeg faktisk gjør, nå sitter jeg egentlig bare og snakker rett inn i Mac-en min, via QuickTime, som også har en mulighet for skjermopptak. Og så tenker jeg som så at det dere gjør, er at dere skal bare lage en kort video, så hvis noe går gærlig, og dere tenker, nei, det her funker ikke helt, bare spill inn på nytt, det tar bare noen få minutter. Men jeg viser dere bare kort, i tilfelle ønsker å utforske videoredigering. På PC så er det en ganske hedelig gratis videoredigeringsprogram som heter OpenShot. Det er veldig fint å sjekke ut, og det ligner ganske mye på et program som finnes på alle Mac'er, som er iMovie. Har dere en Mac, så bare bruk iMovie. Det funker som en kule. Og så er det egentlig bare å minne om da, at når dere skal lage den digitale fortellingen deres, begynn i hensikten, hva er det dere ser for dere og ville fortelle? Skaff dere bilder, ikke sant? Et rikt bildemateriale er alltid bra, så kan du eventuelt skyfle noe ut. Lydsida er bare deres egen stemme, og gjennom deres egen stemme så vil på en måte også det her personlige perspektivet, hvis dere klarer å finne det, hva er det som taler til meg i denne lille fortellingen, så vil det også komme et element av følelse, og som gir en fortelling en ekstra dimensjon. Lykke til!